store drømmer om å flytte til England og enten starte opp meg selv eller jobbe i en restaurant der. Hovedmålet er jo egentlig Politihøgskolen. Fagbrevet vil jeg ha for liksom, å ha noe å falle tilbake på i tilfelle jeg ikke kommer inn. Akkurat når jeg er ferdig nå, så håper jeg vel å bli på fagbrevet innenfor automasjon for å bli automasjonsmekaniker. Det er ikke så stor skole. Man får lett kontakt med både lærere og elever her. Så det er veldig sosialt, synes jeg. Jeg synes skolen er veldig flinke på det å utvide elevene sine kunnskap, og at man føler seg veldig trygg når man er på kjøkkenet, og man får liksom hjelp til alt. Jeg synes stemningen er veldig bra. Det er utrolig samhold i klassen. Alle kan snakke med alle, og ingen er redd for å gjøre det de vil eller føler for. For den som skal på Etterstad, så vil jeg vel anbefale den som er interessert i å jobbe med hender og jobbe med ditt praksisfag. Praktisk undervisning er veldig bra at vi har. Det er noe vi trenger enda mer av. Det kan du aldri få nok av. Praktisk undervisning, da får du fra dag 1 erfaring med det du driver med. Bare det å ha teori viser deg ikke alltid hvordan du skal gjøre ting. Og når du kommer ut og får prøvd det selv, så er det mye lettere å forstå hvordan det er. Vi har noen par komponenter der som vi har ute i arbeidslivet. Det gjør sånn at du blir bedre kjent med komponentene. Du lærer deg å dreie, sveise, absolutt alt sammen, så du kan bidra til å gjøre noe der ute. Og til det så gjør det lettere for deg å få læringsplass. Altså, i og med at vi går salg og service, så er det veldig bra at vi får utplassering. Og det som er greien med praksisen er at hvis vi ikke har finnet oss praksisplass, så hjelper jo læreren her også med å skaffe. Jeg går nå utplassert 2 ganger i uka på 3. år her nå. Og den kunnskapen jeg har lært disse 3 årene jeg har gått her, det hjelper en del ute i arbeidslivet for meg. Så jeg synes at dette funker fint. Det er liksom framtidens fag, spør du meg. Det gjør sånn at jeg vil være en del av framtiden, så det er derfor jeg er her.